Johannes, hva er årsaken til at du har fått den suksessen du har fått? Suksess? Det er forskjellig hvordan folk måler det. Men jeg tenker at det handler om at man lidenskapelig for det man driver med. Og hvis man lidenskapelig, så gjør man så godt man kan, alltid. Man sluntrer ikke unna. Man leverer et godt produkt, og man lar på en måte kundene få en opplevelse av at dette tar jeg på alvor. Og da merker jeg at de gangene, eller liksom i starten når jeg begynte med produksjon og ting, så fikk det ringvirkninger. Så fort man hadde gjort en produksjon, så kanskje man fikk en forespørsel om to til i etterkant, fordi at det ble prat av det. Men hva er viktig for en kunde da? Er det det å mestre det at de det i studio, eller er det sluttproduktet, tror du? Eller kanskje en kombinasjon? Det tror jeg nok er en kombinasjon, og en del av de jeg har hatt her har liksom vært helt ferske i forhold til studio. Og da må du kanskje passe enda mer på det, at de får liksom mye tilbakemelding på at dette er bra. Du må mate selvtilliten deres litt, kanskje. Men til syvende og sist så er det jo produkter som skal ut, som skal representere den artisten, da, eller hva det måtte være, som kanskje er viktig. Men for at det skal være en god opplevelse og noe man har lyst til å gjøre igjen, så må man jo ha lave skuldre i studio. Bransjen har vært gjennom en enorm omlegging, og mange store studier har blitt nedlagt. Mens du har fått mer enn nok å gjøre. Hvorfor liker folk deg? Det er kanskje enklere for andre å svare på, men jeg vet ikke. Man begynner jo å få et nettverk etter hvert, ikke sant? Man kjenner en del folk. Ofte så er det jo bekjent av meg som jeg jobber med. Det er ikke bare liksom tilfeldige folk som ringer, selv om det også skjer. Og jeg vet ikke, nå har jo jeg produsert en del lovsangsplater og sånne ting. Og det kristne miljøet i Norge, det er jo ikke så stort. At hvis man først er litt inne der, så kan det fort bli mer. Det musikalske, hva er det som har påvirket da? Jeg gifta meg nylig, og i talen min da, så skjønte jeg at, når jeg skulle tenke litt tilbake i tid da, så skjønte jeg at mye av grunnen til at jeg har fått lov til å utvikle meg på det som jeg har gjort, er at i en alder av 4, så fikk jeg et orgel, ikke sant, hjemme. Mens jeg fortsatt gikk på barneskolen, så forsynte pappa meg med MIDI-keyboard, PC og sequencer-program, sånn at jeg kunne begynne i veldig tidlig alder. Og det har gjort at jeg hele tiden har fått lov til å utvikle meg. Men jeg har syntes det har vært veldig gøy. Så hele liksom barndommen og tenåret, så øvde jeg jo masse. Jeg spilte masse, timesvis hver dag. Jeg vet at du har hatt med disse Ylvis-brødrene å gjøre, og de har vært et hett navn i tiden, for å si det mildt. Og jeg måtte bare spørre deg, hadde du hatt noe med denne, hva heter denne låta, Fox? The Fox. Ja. Å gjøre, men det sa du jo at du har ikke hatt noe direkte med akkurat den å gjøre. Men, som du fortalte meg, så har du hatt et økende antall av visninger på YouTube, på ting du selv har laget etterpå. Ja, Ylvis, de har jo gitt ut såpass mye ting og musikkvideoer og ting gjennom, og jeg har vært veldig heldig å få lov til å jobbe en del med de siste 2 årene. Det er da via en kollega av meg som heter Lars Devik, som på en måte er connection inn der, og han produserer all musikken for dem, men jeg og han har en veldig god sånn skrivekjemi og arbeidskjemi, så vi jobber mye sammen. Og da blir jeg ofte involvert, og det kan variere litt i grad da, hvor mye jeg gjør det, men til tider så har jeg produsert hele og miksa og sånne ting. Andre ganger så er man kanskje bare musiker eller er med på visse avgjørelser i løpet av en produksjon. Er det andre ting i livet som har påvirket deg? For livet er jo mye mer enn musikk. Det er klart, jeg med min tro og mitt livssyn så er jo mye av det jeg bruker musikken til. Det er jo på en måte å ære Gud, og det er jo der jeg har investert mesteparten av min tid når det kommer til det musikalske, samtidig som det er en lidenskapelig rent sånn musikalsk også, så er det jo et ønske om å faktisk gi det til noe.
Og de gangene jeg føler jeg sitter og gjør helt håpløse prosjekter, der det ikke er noe innhold i tekst, eller eventuelt en livejobb der man på en måte har opplevd å spille fulle folk fullere, for eksempel, i de settingene man har takket ja til sånne type jobber, så merker jeg at det er ikke det som trigger meg. Det gir ikke så mye. Det er liksom, da har jeg mest lyst til å bare bli ferdig, på en måte. Mens hvis jeg føler at det er noe som jeg kan stå innenfor, noe som har et godt budskap, og noe som har litt dybde, da, da føler jeg liksom at det forsterker musikkens egenkraft veldig mye. Og da får du på en måte litt med 3D-bildet, da. Det er ikke bare musikken her fremme, men det er så mye mer.